De neste årene er det demens som er en av de store utfordringene innen eldreomsorgen i Kragerø. Jeg foreslår til å reise til Kristiansand og se hvordan de har løst det der borte. Det er jo det vi også har. Det var et enstemmig eldreråd som, gikk på det. Det er jo på en måte det vi slåss litt for nå, for at vi mener også den gruppen er aktuell her. Med både beliggenheten og områder rundt, ja. Så tenker vi at den gruppa hadde passet her. Og i forhold til, ikke for å legge ned Kragere, eller trøkke ned Kragere, omsorgsboliger og plasser, men vi har ikke den muligheten der som vi har her. Det er det vi på en måte har fått fram ganske mange ganger. Vi har sendt mailer til politikere. Hæ? Ja, jeg har følt med, jeg ser. Ja, og vi har sendt til politikerne, vi har hatt besøk av de her ute, både på kaffe og muffins og det som er, og de har vært så enige de fleste, men nå ser de jo, det er jo ikke noe som er avgjort og bestemt, men allikevel så ser de jo ikke så lyst ut. Det forslaget her fikk jeg fra lederen i Kragerø Arbeiderparti. For å legge det fram. Ja. Og det siste vi hørte var jo det at det skulle legges inn i budsjettet, eller et forslag skulle legges inn i budsjettet for 22 år. Og utrede, eller legge ned en gruppe som kunne utrede sine budsjettet for 22, og utrede, eller legge ned en gruppe som kunne utrede og finne om det var mulighet til å få en demensavdeling her ute. Det er det siste vi på en måte har fått greie på, da, til det. Men så kom jo da KV på fredag med all dag sine uttalelser der. Med både bygge marinlys opp og ut og, ja. Så her ligger det klart? Her ligger byggmassen, ja. Og jeg tenker at til gruppe så kan det godt hende de måtte ha gjort noe i forhold til leiligheter, ja, ja. At det blir for stort, men byggmassen ligger her. Og det er kanskje noen skillevegger og kanskje litt, det er i hvert fall småttere i forhold til det å bygge ut nytt da. Så det er jo helt, det er en skam. Så det kunne være interessant å spørre enten politikerne eller noen der inne om dette her egentlig er bestemt for lenge siden. For det ligger jo noen ganske sterke føringer i denne strategiske planen som gjelder frem til 2040 i omsorgsområdet for Kragerø kommune. Der ligger jo dette med å samle alt i ett bygg inne i sentrum. Det kom jo for en del år siden, lenge før det var snakk om å legge ned leiligheter på Stabbestad. Så det kunne vært interessant å spørre noen av disse folka som sitter der inne om dette allerede er bestemt. Det kan jeg prøve å svare på, Venke, for jeg sitter i eldrerådet, ikke eldrerådet, men i omsorgsutvalget.